Mi hija era così, me copió a canalmi, ¿no? Ora tu lo fai cosa che fai, eh? I'm in the dorm. No, chilling. Jeg har faktisk video. Jeg har jo det. Nei, jeg har streamet hele tiden. Jeg har streamet hele tiden. Jeg har streamet hele tiden. Tenk om han faktisk har video, da. Jo. Ikke bry seg, er du så deg, Grove? Hva mener du? Er du så deg, Grove? Jeg har det på stream! Jeg har det på stream! Har du noe igjen? Jævla, jeg har sist! Han har det på stream! Du har det på stream! Jeg har det på stream, jeg har det på stream! Jeg elsker deg, Gud! Jeg elsker deg, jeg elsker deg! Yes! Rune, hva vil jeg bry seg? Vi har 20 videoer av at du sier... Hør her! Vi har 20 videoer, mann! Og jeg har Jarvis'en som leker! Adam! Bestie? Hei. Gjør videoer til så ennå gjør videoer til kanskje til ennå gjør. Kanskje til ennå gjør jeg video på det. Kanskje til ennå gjør. Kaspi sa ennå, ja. Kaspi er sistisk. Jeg har det på video. Han er sistisk. Ingen liker han. Vi har det på video. Jeg har det på video. Du vet at jeg har jo John ikke bygget oss, siden jeg har vittne på det. Jeg så på Oliver Holland, så på streamen min. Det er sant. Sånn, så jeg og John har det på video. På, jeg vet ikke hvor langt. Har du Isla? Kan Isla på? Skal vi ringe han? Ring Isla, så viser vi videoen nå. På Fortnite, du viser med det. Bestie, nei, du tør ikke være her, når Isla kommer her. Er du så pussy? Philip? Her har du ikke banen å være her når du kommer. Ok, jeg kan vente på. Ok, greit, ring Momi. Hvor mange var det som kjører på? Faktisk, som dere etter som ringer han. Det er på YouTube. Nei, han tør ikke, han kommer til livet. Jeg kan bevise. Vi kan bevise Vig. Ok, jeg ringer Issa. Da kan vi bare bevise våres. Tusen ganger. Nei, jeg sier det bare en gang da. Hva mener du? Jeg kan fortsatt bevise, og jeg kan godt si hva crewet ditt i GTA heter også. Hva du sa, jeg skulle bytte din jævla dumming. Jeg hadde ikke lyst til det. Vi ser skruen igjen, vi må alt de sier mot det. Litt til det. Jeg dør, da. Streamen igjen. Oliver, start streamen igjen. Søte gutter, da. Oliver. Hva? Oliver, ta til 11 sekunder igjen. Ha streamen. Så det skal jeg til Issa Joy Party. Vi har en rasist i party. Sånn, jeg bare viser den tingen, jeg. Ja, Momi bryr seg ikke, fordi John er her, altså. Vent nå, hør nå! Hør nå! Jeg har til og med fått en wordpass av Momi. Nei, men det går ikke. En wordpass har ingenting å si. Der sa du det! Åh, han er en tulling, altså. Emotional damage. Hørte dere det? Du sa det. Det
det er mye morsommere enn den her, liksom. Skal vi, vil du høre den her, eller? Mark Creamy, hei hei. Hello, hello. Mark Creamy. Mark Creamy. Hei. Gå bort ned, jeg hører jeg bare jævla til. Jeg freebie, jeg fikk det en gang til! Jeg fikk det en gang til! Bra, siden jeg sa bare hva han sa, man. Det var ingenting å gjøre, så det går bra. Jo, du sa det. Du er jeg siste. Skal vi sende pull-videoen til broren hans, eller? Ja, gjør det. Send på Snap. Sånn hook app. Faktisk, bare gjør det, jeg bryr meg ikke. Du skal lage en gruppe med meg og deg, John, med han, broren hans. Ja, greit, jeg gjør det. Og så sender vi videoene. Ja! Mommy Johnny, ass. Jeg vet. Egentlig ikke se hvor tøff McCree er kjent. 4FE667A. Du sender videoen til Tobias. Ja. Vent da, Beast, vent. Det er han tullingen i parten. Kan du sende videoen? Han er de beste. Kan du sende videoen? Skal jeg sende den? Kan du sende den, om jeg legger deg til en gruppe, mann? Vent, jeg skal bare høre hva Mommy har, altså. Geit, ja, Mommy må joine, da. Ja, han joiner. Han sa at han skulle joine. Så Mommy joiner? Hei. Dette er en til video. Jeg sender den. Nei, faktisk. Hei. Eller sendte meg den nå. Nei, du kødder! Så nå kan jeg bli sånn! Tor sek. Det er en ny video, Philip! Jeg sendte deg på makaroni. Han sier ennåre mange ganger. Nei, gjør han! Nå faktisk! Gjør han! Ja, han sier det to ganger. Broder Valli! Hva er det du skal spille? Hva er det hun skal gå tilbake til hundsynet? Lag! Issa! Hør på Philip! Hør hva Philip sier her! Hør nå! Hør nå! Nei, liv da. Issa, hva synes du om det? Issa, la oss høre hva du sier. Jeg hørte ingenting. Issa, bruk mikken din, da. Han hørte ingenting, vet du. Men hvorfor bruker han ikke mikk? Issa, mikk jo han snakker. Issa, hva hører jeg ikke? Er det Discord? Nei. Ikke det bare til, selvfølgelig. Kanskje det er myten eller noe, vet ikke. Nei. Jeg hører Kasper. Myten? Nei, jeg har ikke myten, vet du. Må jeg følge han, sikkert? Hvem er Kasper? Det er han, Kasper, okay, Nighter. Er det, Kasper. Nighter er han, ok. Hvilken er det deg? Ja, Mommy! Ja, der, ja. Du må høre en video, ok? Vil du høre en video av Philip, eller? Ja. Men du kommer faktisk til å bli gær, mann. Philip er syk i hodet. Hei! Oliver! Jeg er Philip. Ja, men jeg gidder ikke å ha med de andre, fordi de er veldig rasistiske og kaller meg stygge ting, fordi de er svart. Kaller de deg det? Nei, de er veldig slemme. De er veldig slemme mot Philip. Stakkars Philip. Ja. Nei, jeg tror dere sa det. Hva er det? Hva sa du? Jeg spiller dos med Billan. Skal du det? Ja. Hvorfor ikke han med oss? Du, Oliver, da kan vi to spille duo. Ja. Ja, ha det. Ha det. Adrian, jeg blir kjempegod, faktisk. Det er bra. Så du vet, Adrian, du er på stream nå, siden jeg streamer på YouTube. Ja, så lever du, vet du. Så lever du. Du, se på. Se på han. Han inviter meg, goodbye. Bestie. Hei. Bam. Hei. Hei. Skjøter du på?
så, ja. Du, ja, nå har jeg fått den her skinnen, da. Du vet, oi, kult. Du vet, Boys Rocker. Altså, KB. Boys. Ja. Ja, han jeg spilte Ryan og du har altså trukket på Boy Trader, men vi møtte Seiers faktisk på noen ekte, altså norske folk. Er ikke det sjukt? Jo. Ja. Åh, oh shit, han har jo helt sjukt rør å bruke. Hva er det? Hva er det? Han har skikkelig rør å bruke. Hva er det? Hva er skinnet jeg har til å bruke? Ja. Kult. Hjelp til B. Hvor skal du lande? Hvor har du lyst til å lande? Ok, jeg skal ta den opp på tiltet da. Den der ballongen på tiltet. Ja. Skal vi gå kills da? Yes, nå har vi ikke kroner, så går vi kills. Åh, det er 27 personer som har sett på videoen min! Altså streamen min! Ja, jeg har gjort det. Jeg har sett på. Tusen takk! Det er to timer da. Ja, takk. Kan du abonnere på kanalen min? Ja. Yes! Da får jeg faktisk en abonnasjon. Det er min børste valg. Hvor mange abonnenter får du da? En. Greit du, har en idé. Sånn at mange flere skal se på. Sånn at for eksempel da, for eksempel da, sånne challenger. Ja. Åh nei, jeg glemte å lande oppe på ballongen. Jeg kommer jo opp. Det er ikke så stort problem. Det er så bare løpe litt. Og jeg håper jeg ikke blir snipet, som jeg akkurat på nesten ble. Så det er jo ikke snipet, oh my god. Nei! Hva hjelper du? Du må folk, jeg må komme opp hit da. Men jeg kommer opp. Dør du? Nei, men jeg har ikke fått meg våpen da. Det er det som er. Jeg har våpen. Nei, jeg ser våpen der, jeg kan ta. Oi, det er vel ikke du som blir skutt på? Nei. Og det er skrevet fordi jeg hører en million folk om meg som blir skutt på. Jeg løper ned, ja. Det er bare skummelt. Skjøp meg til børn. Scary! Du, hjelp meg! Skynd deg, Oliver! Jeg kommer! Oliver, skynd! Heldigvis gikk han ut av meg nå. Jeg tar kartet ditt med en gang. Eller? Ja, gjør det. Den er bra. Ja. Det er gøy å spille med deg. Ja. En ting er at du ikke rager. Jeg kan nok rage litt da, men ja. Jeg synes det er gøy når du rager, men andre folk, de klikker litt. Ja. Jeg skal rebute her, jeg skal dø til et annet sted. Her, rebute her. Sikker? Det er tanks her da. Ja, det går bra. Og det er vel sånn IQ, nei det er ikke IQ-guard. Går ned, så rebute. Du har sitt redd på andre siden heldigvis da. Greit, hvis du skynder å rebute, så kan jeg ta den. Greit, bare ta og droppe noe sånn der ammo til det der epike greia som du har. Så kan jeg ta og finne den grå som var der, eller noe sånt da. Pass på. Han vil jo teame meg, jeg skal løpe folk. Da, du, vi må reporte.
Ja, du kan ta lurt, jeg kan være gull. Sånn vet du. Der! Ok, jeg tar det. Det var bare litt, det var bare 18 ammo. Ed, vil du ha på, vil du ha to miner? Her gjør det. Ja, takk. Jeg kan beskytte litt jente mens. Jeg går og sjekker om det er noe. Her er det en skit jeg sjekker hva jeg får. Hvis du vil ha blå sniper, ligger det der. Ja, ja takk. Husk å se gjennom armorboksen hvis du går forbi det da. Ja. Det er det jeg gjør. Jeg, jeg leter gjennom hvert hus og sjekker om noen ikke åpner noen armorbokser. Tusen takk for at du har abonnert. Vær hyggelig. Så da, da har du bare én abonnement? Ja, det er i hvert fall noe da. Ja, det er det. Det er faktisk ganske mange som har sett på streamen min da. Ja, hvor mange? Det er 28. Ja, ah, det er bra. Det er bra for jeg ja, ikke har en så stor YouTube-kanal. Ja. Det er så hvis du tar og begynner med challenger. Og det er noe på meg. Jeg bæsjer på han, prøver. Hvor var han? Hvor er han? Hvor er han? Her bak. Du tar den, du tar den, du tar den. Bra, ja, han, bra, bra, bra. Han bomba alle skudd og jeg bomba. Jeg har 4 kills. Ok, jeg må bare ha noe, ja. Bra. Dette er så gøy. Jeg kan bare ta litt med mist. Det er Iogurt Uniten. Det er tanks, tanks. Tanks Uniten, hør den. Skal du ta den, eller? Går for det? Åh, oh, det er Ayo! Det er Ayo! Det er heldigvis Ayo! Gård! Åh, oh, jeg tok han ene! Jeg tok begge! Herlig! Nå fikser vi den! Nå fikser vi den! Bra! Og endelig har vi tanks! Yes! Nå må folk begynne å se her, nå har vi tanks til og med, liksom. Dere, folk her, folk her, folk her, folk her. Ja, jeg kommer og klapper det. Herlig! Oh, nei, nei, jeg datt med! Herlig! Du, jeg tok han, tok han, tok han. Det er bra. Det er bra jobba, bra jobba. Ja, ja, bra jobba. Høne, depel. Nei. Jeg kan sjekke om høne fortsatt depel deg. Nei, depel først. Ja, de kan nok det. Jeg har tenkt på... Åh, oh, yes! Jeg får vite som gul, men... Du, det er medmissen av min. Ja, ja, jeg trenger den ikke. Jeg kan ta med det. Du tok medmissen min, du. Nei, jeg tok medkit. Nei, du gjorde ikke det. Jeg tok medkit. Ja. Veldig kjipt, veldig kjipt. Oi! Den er min, den er min, den er min. Ja, jeg har ikke lyst på den, jeg har ikke lyst på den. Jeg har hatt litt epik. Åh, mitt. Åh, nå kommer jeg, ja, spømmen kommer. Skal vi ta tanksen? Du, vi er i kirkeren. Ja, vi tar tanksen, ja. Jeg vil du skjøre den, jeg vil ikke. Det er bare en ting jeg hater med å skjøre tanks, men han kan liksom bli sett fort. Ja, altså, ja. Jeg liker å være sneaky, jeg liker å være sneaky. Ja. Derfor hater jeg å ta bil også. Det går fint å ta bilen, men jeg vil liksom ikke kjøre det. Vi går bare litt varselskudd. Ja, ikke, ikke boost, fordi da kan vi bruke veldig mye gas.
Nej, nej, jag vill inte köra. Sitta in då. Jag tror att du brukar mer bensin på det. De har skyddet? Ja. Kanske? Ja. Åh, vilket det då? Kom det tanks du. Du tar den tanken, skit på tanksen. Men jag blir inte på dig, jag är då. Jag blir inte på dig. Hjälp mig, hjälp mig. Nej, vi gör väl lite. Ja, det är så här stäckna. Ja. De spräckte. Ja, det har bort i det, det har bort i det. Det tror jag är en byggning, det tror jag är en byggning. Det ser jag faktiskt nu. Fem oppe. Åh, forsikta. Det går bra. Skal du ta reddy opp, eller? Du bestemmer. Ja, vi tar reddy opp. Jeg blir med på One Shade Challenge. Hæ? Blir med på One Shade Challenge. One Shade? One Chest Challenge. Ja, en kiste. Ja. Ok, ja. Men man kan plukke opp opp også. Hæ? Jo, jeg streamer nå, jeg streamer nå. Nei, men har du streamet hele tiden? Ja. Å, hvor lenge? Jeg kan sjekke nå, jeg kan sjekke. Jeg er 22 minutter. Jeg tror da skal virkelig se på streamen din, ass. Ok, så One Chest Challenge. Ja, vi lander på blimpen, så tar vi sånn der, prøver å finne sånn der store bør skiste. Den er magisk. Ja, greit. Skal vi ta land på puffen til... til... ja, der. Stakkars, det er Rockstarten da. Den er helt, helt isolent. Ja. Jeg likte den. Altså, visste du før? Aller først, da kunne man faktisk... kaste et hjul på Rockstarten, så velte hele greia øde å spille. Altså, det gikk an. Men jeg og Sebastian, jeg ikke kan gjøre det. Du må si det når du åpner det eneste. Tels ammo-kjest som en kiste? Nei. Ok. Der var jeg. Nå har jeg åpnet min kiste. Jeg fikk en burst. Ok, det er mitt ene våpen jeg bare kan bruke. Hva fikk du? Du, hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg! Jeg kommer, jeg må bare åpne. Jeg har healing til deg, jeg har healing. Du, jeg er nok av IQ-garn. Man kan plukke opp ammo og alt. Si ifra om du trenger hjelp, da. Ja, jeg må bare skrive, jeg må bare gjøre noe. Hva da?
Nei, jeg må bare gå inn på YouTube, så må jeg skifte navn på videoen. Takk. Ok, pass på det, pass på det. Prøver i hvert fall. Men jeg ser ingen folk her enda. Du, yes! Det er noen som tar zipline. Du, den... Oliver, skynda. Ja. Det er noen som tar zipline. Save. Du, nei! Oliver, Oliver, skynda. Han er ganske glad. Det er bra. Skjønne, revive. Please! Hva er det for åpen fikk du for? Hæ? Hva er det for åpen har du fått? Har du åpnet noen kiste enda? Nei, jeg har ikke åpnet kiste nå. Jeg vet ikke om det. Bruker du bare midlertidig våpen? Hei, det er bra kiste. Hei, det er veldig bra kiste. Den der magiske eierskiste. Skal du, tar du den? Du fikk samme våpen som meg, det er bra. Til ski får som et våpen, eller kan vi ha med det? Hæ? Kan jeg ha med ski får? Ski får, hva er det? Altså, det er sånne her. Få se. Ja. Ja. Bomber og ski får er lov. Men jeg tror kanskje det kommer noen på grunn av han. Ja, han ble nokka. Ja, vi nokka han jo, og da er det jo. Da tror jeg det kommer noen andre. Kista der, skyttelig til å ta kista der, altså. Åh, shit, jeg er sjukt lang, jeg. Åh, det er du! Passer på! Jeg er med! Nei! Jeg tenker ammo, jeg går rundt og leter etter ammo. Ja. Altså, jeg er nesten ikke. Nei. Heldigvis er vi etter innenfor sikkert som i sted. Ja, jeg må bare opp på der og hente minis. Jeg ser noen. Åh. Hittet jeg en 27. Her kommer det, kommer. Nei, men han er langt unna. Nei, ikke gå for den. Han er kjempe langt unna, liksom. Han kommer til byen, okay. Så vi blir oppe i blimpen. Dette er okay. Vårt blimp nå. Ja, det er vårt. Den har vi tatt for ærlig og redelig vist. Du, har du kanskje noe som er... vet du noen... Og liksom... Hva da? Vet du om noe enn... Drumgun shotgun, som er liksom bedre enn... grå? Nei. Du kan jo altså ikke plukke den opp, da. Kan det ikke? Nei, vi tar jo bare one chest, eller? One chest, ja. Jeg er en kiste. Man skal vel ikke plukke våpen fra bakken. Du kan hvis du vil, men jeg gjør det ikke. Jeg gjør det ikke. Du åpner akkurat en kiste. Ja, man kan åpne en kiste og ta ammo og sånn, men ikke ta loot og sånn. Åh. Ok. Åh, det har holdt på dette ut der. Da hadde det blitt noe lett. Nei! Jeg landet oppe en umbrella. Der var det faktisk skikkelig heldig. Ja, det var det jeg prøvde for å gjøre da. Åh, jeg tror det er skikkelig her. Nei, nå fikk jeg plutselig tinnitus. Hva da?
Nei, nå skal jeg plutselig tinnitus, at det piper øret. Oi. Hva? Jeg vet ikke hva det er, liksom. Nei, det er når det piper ut en spant øret. Jeg har så god hjem, å Gud. Blir for eier, Amma. Yes. Jeg har 3 big, så 6 minus, og 2 mids. Ok. Vet du hva jeg liker? Jeg glemte at du ikke kan bygge. Ja, det er sant, men hvis du kan vel plukke opp våpen til bakken og sånn, hvis du vil. Nei, jeg gjør ikke det egentlig nå. Det er bedre, det er bedre. Hva var det ene våpenet du har? Jeg har en... Eller hva er det våpenet du har? Jeg har Striker Burst Rifle, og så har jeg Striker Pump Shotgun, Thermal Scope Assault Rifle, og Stinger SMG. Ja, min favoritt er av de du har der, Striker. Åh, shit, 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 shit! Shit, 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 shit. Der, han har kuna, han har kuna, han har kuna, han har kuna, den er vores. Oi, den der er vores, ja. Hva er skyt på han? Jeg popper hjulet, så vi løper etter han. Jeg bare løper etter ned til bilen. Jeg tok ikke... Sett deg på, sett deg på. Ja, men jeg må ha medkit, jeg må ha medkit. Ja, du kan heale mens du er i bil. Ok, men jeg bare healer her. Du kom... Er du i bilen? Ja, du er i bilen. Sett deg i. Så gå mot cirka nå. Ja, jeg gjør det, ja. Jeg kan holde sønne fighter sammen. Jeg liker fighter helt. Nei. Jeg synes det er egentlig litt morsomt, da. Ja, det er sant. Vi går inn i fighter. Når du vinner det. Ja, bare når man vinner. Når man taper, da klitter man. Ja, man gjør det. Ja. Og det verste er å komme på andre plass. Ja, det gjorde vi da, vel? Nei. Heli, ja. Det verste er å komme på andre plass, da. Så. Det er det aller verste. Og når du har kroner og kommer andre plass, da klikker det. Da vil man ikke si hei til Gud. Nei, det er det. Det er noen inne i huset, inne i det huset. Jeg kan prøve å komme igjen. Han er veldig spray, hold deg unna han. Spray han tar mye damage. Åh, oh, jeg tok headshot på den, da. Åh, jeg tenker ammoen. Åh, løy gud. Du kan få alt ammoen min unntatt AR. Kom, kom. Kommer du? Åh, jeg trenger ikke en egentlig. Ok. Og så... Jeg skjønner ikke, jeg skjønner mye. Ok, så er du greit med å gå inn mot cirka, da. Han heldigvis var en alene. Jeg tar ikke bilen. Jeg bare løper. Sett det på, da. Skal hoppe? Ja. Vi går så langt bilen klarer å ta oss. Oi! Hun kommer til å se det. Hva gjør du hvis vi vinner One Tree Challenge? Hæ? Hva gjør du? Nei, da ble jeg skikkelig glad. Jeg er 27. 27. Altså, blue. Ja. Han er ikke busken, jeg klarer ikke å se på. Nei, vi bør de ha haife, vi bør de ha haife. Her er det mettet med busker, det er ikke tykt. Hæ? Det er ikke tykt å gå ved så mange busker, det vet man. Du, jeg skal kaste den her på. Skal jeg ta den? Så skal jeg ta og prøve på noen sånne der trickshots. Det er tanks! Hvor er du?
to tanks bort till dig. Farlig grej att stå på det här. Nej, nu har vi kommit sin fight. Det har jag inte bra. Åh oh, du! Jag snar på 94 blå. Åh oh, härlig! Jag tar 1-7-7-7-7-7-7-41. Bak det där. Han är så low. Jag sveger, han är low. Han är hacker. Vad är det? Han är hacker. Men det kommer jag... Nei, ikke bort til barnehagen. Ok. Nå kom. Herlig. Åh, jeg blir hittet. Dette er ikke gøy. Nei, det er ikke gøy å bli hittet meg. Da er du rett til. Åh, det er en fisk bak her. En fisk bak. Høys veldig gøy ut. Du, det er noen som... Du, vi tar krona, Har du kronen på? Nei. Det går ikke an å skyde. Dette er ikke gøy. Åh, jeg blir skutt på! Hjelp meg! Kom. Du, jeg har krona. Kommer! Ja, det er ikke så veldig av det. Kan jeg spille av den? Det her er et... Kan du prøve å rebut meg? Ikke ta han, han deper deg, jeg lover. Ja, men han er skikkelig også. Ja, men han er der, han står i buska. Hvorfor tok du det bak meg? Ta et langt tanske. Ikke ta førsten der! Åh, fy faen, han var dem! Han var faktisk dem! Fy... Åh... Åh, det er 2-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 
Jeg return to lobby. Kan vi varme opp litt nå siden vi har tatt begge jentene? Ok. Du kan velge. Hva? Du kan velge. Hva vi skal ta? Ja, hvordan tappte vi deg? Skjønner du ikke? Jeg fikk en ny skin. Kult. Yes, gjør det til partleader så du kan... Nei, du er partleader, ja. Ja. Hva skal vi ta? Skal vi ta noe go-go-tid eller noe? Nei. Som en Russian Sprinter, ja. Skal vi ta en litt av en... go-tid. Nå svetter jeg sånn sjukt, ass. Jeg må åpne opp vinduet på rommet mitt, ass. Ja. Etter vi har spillet litt, så må jeg skue oss siden jeg skal ut. Det går fint. Er det? Ja. Etter vi har spillet litt, og dette må jeg skue, fordi jeg skal ut. Hvorfor det? Ja.
jeg skal bare gjøre det. Ja. Jeg tar rød. Nei, jeg tar lilla. I'm taking red. Bak her er det en knapp. Er det? Ja. Men det var. Nå starter det. Skal jeg prøve å faktisk klemme deg? Ja. Jeg kan prøve deg, jeg er sikkert du klarer det, men. Jo da, du gjør nok det. Er det lov med spray? Jeg er ikke så god så. Der du er, ja. Det er faktisk shredd. Dit mot jeg, dit mot jeg, Yes! Du er død. Da, seriøst, du får... Yes, du er veit. Skal du ringe da? Ok. Det var sikkert. Det er faktisk det. Det må stykke den middag. Ja, men jeg skal gjøre noe, ja. Ok, greit. Ha det. Ha det. Skjer kanskje i morgen. Ja.